Visste du at Norge er et av verdens dyreste land å bo i? La oss se på de 3 dyreste tingene du må betale for her. 1. Bensin. Transport er ikke billig i Norge. En liter bensin koster ca. 22 norske kroner, 2 euro, og hvis du fyller en vanlig 50 liters tank må du ut med rundt 1100 norske kroner, 100 euro. Det er nesten som en liten ferie bare for å kjøre bil. 2. Restaurantmat. Å spise ute er også dyrt. En enkel burgermeny på en restaurant kan koste 250 norske kroner, 22 euro. Hvis du inviterer noen venner, kan regningen fort bli over 1000 kroner. Derfor lager mange nordmenn heller mat hjemme til hverdags. 3. Alkohol. Og så har vi alkohol, kanskje det mest sjokkerende. En halvliter øl på pub koster ca. 110 norske kroner, 10 euro, mens en flaske vin i butikken starter på minst 150 norske kroner, 13 euro. Det er grunnen til at mange nordmenn handler på taxfree når de reiser. Ja, Norge er dyrt, men naturen, tryggheten og livskvaliteten gjør at mange synes det er verdt det. Ville du bodd her selv?